Ito er Japans første herrerepresentant, femte mann i går. Watase hoppet for Japan på Lillehammer, da var ikke Ito med, da Japan ble nummer to etter Norge. Ja, dette litt godt hopp. Ja, det et nydelig hopp også. Han setter et lett nedslag på 100 meter, var det ikke det? Og det bør dommerne belønne. 100 jevnt og 3 ganger 18,5 i stil. 18,5, 3 ganger 18,5. Jeg synes da det så veldig perfekt ut i lufta, som vanlig når Ito hopper. Og så det som var nedslag her nede. Ja, de trekker altså 1,5 poeng da, totalt. De trekker, som vi har sagt mange ganger, de setter opp trekk for sved på landing og utkjøring, og så får